Hei, jeg heter Jan Erik Auen og historielærer. Nå skal vi se på det moderne Norge vokse frem i serien Naturressurser og bærekraft. Og vi skal fortsette med kompetansemålet reflektere over hvordan teknologiske omveltninger fra den industrielle revolusjonen til i dag har endret menneskets liv og formet forventninger til framtiden. Og nå skal vi se spesielt på hvordan dette her påvirker Norge. Nå skal vi se på den generelle industrielle utviklingen i Norge, altså spesielt på 1800-tallet. Det bildet vi ser bak her er hjulet av veveri, som var en av de første kan si, industrilignende foretakene som brukte vannkraft. Det at de fikk indre selvstyre fra 1814 ga nok rom for næringer, og fra 1840-åra så kom industriutviklinga i Norge. I samme periode har vi befolkningsvekst, flytting gjerne fra bygdene til byene, men også utvandring. Befolkningen økte til 1,8 millioner i perioden 1815-75, og i perioden 1836-1915 utvandret ca. 750 000 nordmenn til USA. Så det vi snakker om liksom industrialisering og modernisering, er like mye tendens til at vi går fra et bondesamfunn til et arbeiderliv. Og dette her er mest merkbart da fra 1860-årene, hvor vi snakker om det store hamskiftet. Og det er da bøndene går over til salgsjordbruk og på en måte produserer et overskudd og selger det til bybefolkningen. Og det er da industrien på en måte lager effektive, gode redskaper som bøndene kjøper opp, og som de da bruker i jordbruket, og på sett og vis skaper større verdier der. Men også hvordan da kommunikasjonsmidlene som jernbane og skip kobler måtte by og land tettere sammen. Og i det store hele så er den industrielle revolusjonen en overgang fra håndverk til store fabrikker. Fra enkle redskaper og mye muskelkraft, kanskje noe møller, vannmøller, til maskinkraft gjennom dampmaskinen. Fra å produsere til eget behov til å produsere store mengder for de store markedene, både i inn- og utland. Nå skal vi se en animasjon som da tar for seg utviklingen av industrien i Norge. I Norge skjedde industrialiseringen først fra 1840-årene og frem til Første verdenskrig i 1914. Her var industrialiseringen ikke basert på kull som i England, men på vannkraft og fallrettigheter. Den første industrien i Norge startet opp langs Akerselva i Oslo med Jula Veveri. Her var også noen av de første mekaniske fabrikkene med Akersmekk og Nylands mekaniske verksted. Den industrielle revolusjonen var en overgang fra tradisjonelt håndverk til industriproduksjon. Etableringen av fabrikker medførte stor etterspørsel etter arbeidskraft. Nye og mer effektive jernredskaper, som blant annet plog, slåmaskiner og treskeverk, effektiviserte samtidig jordbruket og førte til at overflødige folk på bygdene søkte til fabrikkene i byen, og byene vokste kraftig. Denne perioden kalles gjerne det store hamskiftet. Norge hadde i flere tiår verdens raskest voksende befolkning. Industrialiseringen medførte at landbruket endret seg fra selvberging til salgsjordbruk. Det oppsto et stort behov for å fø en større befolkning i byene, og med nye og bedre kommunikasjoner, som dampskip, jernbane og veier, økte både transport og eksport av varer. Reformer og bedre skoleverk ga en bedre utdannet befolkning og økte leseferdigheter, og vi fikk mange nye aviser og tidsskrifter. Antallet ingeniører, jurister, medisinere og folk med utdannelse i realfag økte også.
Samfunnet gikk fra å være et bondesamfunn med lokale tradisjonelle håndverkere, til å bli et bysamfunn med fabrikkindustri, masseproduksjon og stor økning i handel og eksport. Før industrialiseringen hadde man et personlig forhold mellom arbeidsgiver og arbeidstaker, hvor arbeidsgiver sørget for arbeiderne og familiene deres og hadde all makt. Med industrisamfunnet oppstod en ny arbeiderklasse av eiendomsløse, som etter hvert organiserte seg i arbeiderbevegelser for å forsvare sine interesser overfor industrieierne. I det gamle selvbergede bondesamfunnet fulgte man en syklisk tid etter årstidene. Med industrialiseringen fikk vi lønnsarbeid med fast arbeidstid, styrt av klokken og uavhengig av årstidene. Det ble økt behov for funksjonærer, både i handel og offentlig virksomhet. Befolkningsvekst og trangboddhet medførte også sosiale utfordringer med fattigdom og sykdom i byene. Det ble opprettet nye industrigrener innen tekstil, jern og metall, og nye kraftkrevende industrisamfunn ble anlagt nær store fosser, slik som Rjukan, Årdal, Sarpsborg, Høyanger og Odda. Industrialiseringen med skipsfart, eksport av tømmer, cellulose, metaller og fisk gjorde Norge til et av de rikeste landene i Europa i 1914. Den industrielle revolusjonen endret transport og kommunikasjon dramatisk, fra hest og seil til jernbane, dampskip, veier og telegraf. Nye transportmidler ga økt handel, varetransport og enklere forflytning av mennesker. Det ga også tilgang til nye markeder, økt eksport og import av produkter til og fra utlandet og økt globalisering. Industrialiseringen la grunnlaget for dagens globale konsumsamfunn, med økt materiell velstand i den vestlige verden, ofte på bekostning av naturressurser og arbeidskraft i de fattigere deler av verden. Nye samfunnsendrende teknologier ga både velstandsutvikling og store sosiale endringer. Men energibehovet teknologien krevde, var også starten på en enorm økning av utslipp og forurensning fra fossile energikilder, som vi ser konsekvensene av i dag, med global oppvarming og dramatiske klimaendringer. NDLA, Nasjonal Digital Læringsarena. Faglig ansvarlig, Inga Berntsen Rudi. Innlesning, kommentarer, Nitro Sound AS. Produksjon, Arkikon AS. CC BY SA. Nå følger en kort gjennomgang av industriutviklinga. Også vi har da tekstilindustrien i Norge, som oppstår fra 1840-årene. Og den satte for seg vidt standarden for industriutviklinga i Norge. Og det var da lagt til elver, eller utnyttelse av fossekraften. Etter hvert så utviklet man turbiner som kunne da på en måte utnytte vannet bedre, altså trykket, til å da på en måte skape mer kraft. Neste periode er jo da det vi kaller mekaniske verksteder rundt disse første tekstilfabrikkene. Men de utvikler seg til det vi kaller jern- og metallindustrien. Det starter med reparasjoner av utenlandske maskiner til større oppgaver. For eksempel i jernbanen, til produksjon av turbiner, til redskaper i jordbruket. Så det er på en måte fundamentet for den type næringen. Og jernbanen, altså utvikling av kommunikasjoner, starter for så vidt med Kristiania Eidsvoll, som det egentlig heter, med den banen der, som skulle på en måte knytte Mjøsbyene sammen med Oslo. Og da ble det varehandel og kontakt. Og denne jernbanen blir utbygd flere steder gjennom de neste 10 årene rundt omkring i Norge. Vi snakker også om skipsfarten, som for så vidt Norge har hatt lange tradisjoner i. Det fortsetter, og det handler om nå er jo eksport av varer. Men også som kommunikasjon langs kysten og
etter hvert også på de største innsjøene. Det vi ser tendensen at overgangen fra seilskip til dampskip, det foregår på en måte mot slutten av århundret. Det går litt tregt, men når vi går over på 1900-tallet, så begynner skipsfarten å være basert på dampskip. Og det vi ser i dag jo at disse fergene langs kysten, som helt nødvendige, de begynner nå å gå elektrisk. Fra 1870-årene så får vi det vi kaller kjemisk industri. Nå begynner på en måte, industrien å bli litt komplisert. Og det jo da papirindustrien, utvinne da, trevirke til papir. Og med økende skolegang og leseferdigheter, så går disse papirfabrikkene gode tider i møte for å dekke etterspørselen etter bøker, aviser. Vi får også mot slutten av århundret type gamle håndverk som blir industri. For eksempel ølbrygging blir på en måte ølfabrikker eller sjokoladefabrikker. Men nå har vi også andre eksempler på det da. Og det jo også noen norske særtrekk. Vannkraften for så vidt den ene. Det andre jo det enorme fiskeressursene man har til rådighet. Og den tradisjonen den danner grunnlaget for en hermetikkindustri på Sydvestlandet, som på sett og vis før fryselagrene da, løste problemet med konservering av fisk. Rundt 1900-tallet så oppstår det store eventyret da. Og det vi kaller tungindustri. Og det jo svært kapitalkrevende og ikke basert på en person som eier, men store aksjeeiere. Og det veldig energikrevende. Og det da grunner til at for eksempel kraftstasjon på Vemork da, og industrien der, den blir lagt når da Rjukanfossen blir lagt i rør, og man har da nok energi til å produsere blant annet kunstgjødsel. Men det skjer også langs elver, og vi får kraftstasjoner som på en måte gjør det mulig å forsyne lokalsamfunnet med strøm. Også utenfor de store byene. Og de her danner jo for så vidt grunnlaget i det vi kaller hjørnestensbedriftene i samfunnet. Og Norsk Hydro på Rjukan kanskje det fremste eksempelet hvor da teknologi og innsatsvilje gjør at man klarer da å produsere kunstgjødsel, som på en stor ettertraktet ressurs i verden. Og det tjener man penger på. Her ser dere et bilde, ikonisk bilde av disse fyrstikkarbeiderne som i streik i 1889. For det vi skal se på jo at det kommer en ny industriarbeiderklasse, og vi beveger oss fra et standssamfunn til et klassesamfunn. Standssamfunnet, det på en måte det gamle samfunnet, hvor det var forskjell på folk. Og man skulle vise respekt oppover, men det var også en tanke om omsorg nedover. For eksempel presten skulle vise omsorg for sine deler av menigheten, mens de skulle da vise respekt oppover. Når vi går inn i klassesamfunnet, så får vi på en måte helt andre betingelser. Nå lojaliteten til de andre som tilhører samme klasse. Og i økende industrialisering, så jo relasjonene mellom arbeidsgiver og arbeidstaker mer eller mindre borte. Det ingen personlige relasjoner i den sammenheng. Og da blir det også konflikt. Vi ser at det ble dannet fagforeninger og etter hvert også sosialistiske partier. Man kan si at arbeiderklassens kampsaker var i stor grad knyttet til arbeidsplassen med krav om mer rettferdig lønn,
og ikke utnytting, og på en måte levelige arbeidsforhold, og ikke helsefarlige arbeidsforhold, som disse fyrstikkarbeiderne streiket for. Og kan si, virkemidlene er jo streik når alle i kan si, samfunnsklassen sier eller nekter å arbeide, så skjer det noe. Og de to første streikene som var av betydning var da det vi kaller typografstreiken og fyrstikkarbeiderstreiken i 1889. Så det dannes også fagforeninger hvor dette kravene kan fremmes kan si, på en bredere front. Og mange av disse fagforeningene samles i det som er da landsorganisasjonen, eller LO, i 1899. Og så kan man også se at de politiske partiene, altså sosialistiske partiene, de kommer for så vidt sent, og ikke uten grunn, for det handler jo om stemmerett. Så først med allmenn stemmerett i 1898, og for kvinner da i 1913, kunne Arbeiderpartiet, som da ble stiftet i 1887, fronte arbeiderklassens kamp på Stortinget. Men i realiteten så er det først med en ny valgordning i 1919, hvor da mandatfordelingen til Stortinget ble mer rettferdig, at Arbeiderpartiet ble en maktfaktor i Stortinget. Nå skal vi jobbe med noen problemstillinger. Vi skal se på teknologiutviklingen i Norge mer spesielt. Og spørsmålet er, hvordan preget de store teknologiske omveltningene, spesielt fra den industrielle revolusjonen og fremover, mennesker og samfunn? Ha et fokus på for eksempel gjennom den industrielle revolusjonen i Norge. Hva skjer når du får tungindustrien i rundt 1900? Og for så vidt veien videre med elektrifisering av hjem, gater, kommunikasjoner fram til vår tid. Hva gjør det med menneskene og samfunnene? Vi ved Akerselva, ved fossene i Akerselva i Oslo, og det var her norsk industri begynte, på grunn av vannet. Og det var Norges første historiske flaks, der vannet, vannfallet, fossekrafter, som var grunnlag for norsk industri i den første store perioden. Så kom oljen, så forsvant den klassiske industrien, og så forsvant verftsindustrien på Vestlandet, og oljen og oljeindustrien kom i stedet. Norge ble rammet av historisk flaks i industriverden for andre gang. Man fant denne oljen litt gradvis, og til å begynne med så var det ikke klart hvor mye man kom til å tjene på den. Det var først etter at man fikk en veldig kraftig økning i oljeprisen i 1973-74, at det var klart at Norge kom til å bli ordentlig rike på oljeinntektene. På mange måter ganske bra. Og utlendinger ser litt med misunnelse, de som har også funnet olje, på hvordan Norge har gjort det. Det ene var at man greide å få på plass et system for beskatning av de store internasjonale selskapene. Mange land har ikke det. Mange land får veldig lite ut av sine naturressurser. Det andre var at man la opp til gjennom politikken at oljeselskapene skulle benytte seg av norsk industri og norsk leverandørindustri. Og det har man fått til på en veldig bra måte, og i dag er jo industrien knyttet til oljevirksomheten veldig omfattende og veldig viktig. Og så tror jeg som et tredje punkt som vi må ha med, er etter hvert hvordan man har brukt oljeinntektene. For norske politikere var det selvfølgelig utgangspunkt at den oljen som lå i bakken, og som hadde ligget her siden virkelig gammel tid, at den tilhørte fellesskapet. Det ble jo spådd at det kom til å bli sånn oljesjeiker i Norge, slik som i de arabiske oljelandene. Men i Norge ble det ikke noen få oljesjeiker. Vi ble egentlig litt småsjeiker alle sammen, fordi disse oljeinntektene ble spredd utover til velstand og inntektsvekst
for hele landet. Fra 90-årene med etableringen av oljefondet så har man greid å sette til side en veldig stor del av inntektene og spare det i det som nå er verdens største statlige fond, et enormt fond. Det var et grunnprinsipp som lå der og som man har greid ganske godt å omsette til praktisk virksomhet. Sånn at summen av dette har laget et system som det er ganske stor enighet om, sett utenifra, fungerer veldig bra. Jeg vokste opp i Stavanger, i en by hvor oljeplattformene var overalt. Vi bygde plattformene, folk jobbet i olje og levde av det. Jeg mener at olje er kanskje Norges stolteste øyeblikk. Olje har ikke bare gjort oss rike. Det olje har gjort har vist at vi som folk kan være ledende i verden. Vi har bygd arbeidsfolk i Stavanger, har bygd de største byggverkene mennesket kan flytte på. Trollplattformen, Gullfaks, Stadfjord. Når plattformene ble slept ut i Nordsjøen, så var det live dekket på Dagsrevyen. Alle var stolte av olje. Tjue år etterpå så var jeg politiker. Da skamte alle i Norge seg for olje. Og jeg sto og ropte som leder for Røvergallianse at den måtte fylle boreholdet med sement. Og de siste årene har det vært noe av det jeg har vært aller mest opptatt av. Hvordan olje på en måte kan være to ting på en gang i Norge. Vår største industrielle prestasjon, det største vi har klart å bygge i verden, er oljeplattformene. Det mest teknologiske vi har klart å gjøre er der, med lederne i verden. Og samtidig så gjør miljøutslipper, klimautslipper, det til den største skammen vår. Og det er noe som vi lever med nå. I løpet av de 42 årene jeg har levd, så har vi gått fra at vi ikke bare fant opp teknologien til å ta opp olje, men vi var stolte av den, og den var rundt oss overalt. I dag har den nesten forsvunnet. På tross av at vi lever av den olje, og at det er den som betaler alt fra finansinntekten til de som driver på børsen, til kulturinntekten til de som driver med aviser eller dikt eller andre ting, så er den nesten helt vekk. Vi har ikke en litteratur om det, forfattere som skriver om det, du lærer ikke om det på skolen. Norge har blitt et liv hvor økonomien, det økonomiske livet, pengene vi tjener, er helt adskilt fra det vi snakker om. Og det er et problem for oss, for vi har blitt et land som har så mye melk at vi tror at vi ikke trenger ku. Og hvis vi ikke forstår hva vi lever av nå, så er sjansen for at vi kan forstå hva vi skal leve av i fremtiden veldig liten. Og hvis vi skal vekk i olje og gass, så må vi produsere noe nytt, noe annet verden trenger. Og da er det et problem hvis vi ikke skjønner hva vi lever av nå. Hvis vi tror vi lever av å snakke, eller å være på børsen, eller å være rike, eller å være på fjernsyn, så klarer vi ikke å bygge et fundament vi kan leve av i fremtiden.